Ja, nå skal jeg vise hvor en tar sammenstilling av sveiseøvinger. Så da starter en solid edge, går på assembly. Så må jeg finne disse partfilene som en har laget den til. Nå ligger det i en mapp opp i Learning også, så du kan laste det ned. Da må du gå inn og så må du finne mappen som dette ligger i. Nå har jeg lagt en mappe på skrivebord som heter sveiseøving. Så det er viktig med filstruktur her så en har kontroll. Nå har jeg de forskjellige tre filene her. Hvis den begynner med veggfeste da, drar vi den inn. Så ser jeg at det nede er han runda, det er den nedre kanten, og så der er han ikke runda, så der er det. Der skal han på den ene delen da. Så hvis vi skal legge hulleplate oppå den kanten her, med sveisefuga, finner vi hulleplate, så drar vi den inn, held inn i venstre tast. Da skal den siden da være mot den. Altså det er den her nede som skal være mot den, ser jeg. Da kjører en, og så snur en den på hodet. Da kan en gjøre med å holde hjulet på muset nede, så kan en snu. Hvis den er det, så har du også nede her, kan du også rotere og zoome med det. Ta da planet da, mot da planet, da kommer han innåt, og hvis det er noe som er feil at han skar gjennom, så kan han klikke på flip, så vil han snu den andre veien, men i dette tilfellet var han rett. Så legger vi da planet der, oppå den flaten der. Da legger han seg oppå, så du får ei sveisefuga her. Og så skal jeg kjøre med den mot den. Hvis den av en eller annen grunn skulle komme borti at ikke her så er det den knappen, assembly-funksjonen, som er en bruker. Den går på automatisk flash-fit til vanlig da. Og det er den som styrer det. Da en kommer så langt, zoomer en inn på parts-library igjen og finner støttebraketten. Drar med den inn. Så legger vi oss på den. Mot av planet. Her ser vi han vette snudd feil vekk, så her kan vi godt flippe han for å få han rett. Da ser han ligger mot han. Og så skal vi ha den imot der. Den skal mot den veien der. Den ser han vette gul der. Så. Da lar han seg der, men nå ligger han utenfor. Så hvis vi tar det planet der da, og så legger han imot den, så får vi lagt den innåt. Så litt med innåt, så får vi justere. Hadde han fått opp den boksen her nå, vi må se hvorfor den ikke kommer opp. Men jeg skal klare å lure han. Hvis det går på hvis jeg prøver noe her og så skriver det som står på tegning 123 mm, så klarer jeg å få avstand inn til å bli 123. Det
flere måter å gjøre dette med samme stilling, men dette er i hvert fall den som jeg er mest kjent med inntil videre. Det er sikkert andre måter å komme frem til samme resultatet. Da er han i hvert fall sett sammen, og da kan en kjøre han på disketten, så kaller vi han for sveisoving, og så er det jo ASM. Og så saver man. Ja, da kan vi åpne med da åpner vi altså en mal for A3. Jeg har en som er åpnet fra før, en som må hente den på It's Learning eller inn i mappen og hente den. Åpner den, den har vist vært brukt. Sletter den, og så lager jeg den. Sånn at den er blank til neste gang. Tar jeg fil, save as, og da må jeg inn på skrivebordet og hente den her. Inn i den der. Og så kaller jeg den for sveise, eller sveise som save. Slik. Da må jeg hente den inn i malen i titelfeltet. Det lureste å bruke UWizard. Og så kommer ikke han opp her, for her er det bare partfile, da må jeg ned her, og da kan jeg velge enten Assembly, Sheetmetal, Weldment, eller alle Solid Edge-filer. Men hvis jeg går på ASM da, så skulle han ha kommet. Kan bare ta tåren, jeg lager han på feil plass nå, ja vel. Da må vi finne rett av file. Jeg kan bytte vindu på den der. Sånn, da prøver vi igjen. Skifter til ASM. Da fann vi den. Da ser vi at det er rette. Åpner den. Next, kjøre custom, og her kan en få fram sånn at en kan se hvordan den vil se ut når den er på tegningen. Nå vil han være sett overant ifra, sånn som det er der, så det er jo ikke så aktuelt, eventuelt så er det bakant ifra. Så jeg må inn på den der, bruke den for å snu den mot en annen side. Så da er han, så vidt kunne han ha brukt han sånn, men hvis vi lager noen lik sånn han ser fra før, så vet vi i hvert fall at han er. Så kan jeg velte han. Da har jeg en hovedrisse, sånn som han viser på øvingen. Closer med han. Og da har vi hovedrisse der, så skal vi se han ovenifra, og se han ifra venstre, og så tar vi et isometrisk, og så sier vi finish. Legger man inn. Da var det 1 på 2 som var anbefalt å bruke her. Da har vi 1 på 5, endrer det til 1 på 2. Vi ser om vi får plass til disse her. Det må nå være feil. Det er ikke plass til så store. Ja. Men se, det er feil her. Det er den som skal være A3. Sånn. Får ikke plass til dette her på et
A4 ark. Så for å få den her farge som metall då, så klikker en på den så en får ramme rundt. Og så går en opp i den her, her, og det kan ikke stå på general, men borti den shading and color. Og så show shading in drawing views, og svarer OK. Og så ser en at nå er det ramme rundt, og betyr det at det her skal oppdateres. Kjør en update views, så kommer det også farge på. Sånn. Da må vi inn og få noen mål og noen symboler og noen greier. Spørsmålet om vi skal ta materialist først. Den er jo egentlig veldig sentral innenfor og viktig innenfor sammenstilling. Materialister. Da klikker jeg på den som heter partlist. Delelista. Klikker på den. Og så kan vi bare ta kjøren på den her oppe. Når vi får ramme rundt, så klikker en. Og da kommer det opp en sånn boks. Ferdig. Kan vi legge den her.